Jeg valgte reservedelsfaget fordi jeg bilinteressert og ønsker å lære mer om bil og hvordan den bygd opp. Det jeg synes mest spennende med denne utdanningen er at den veldig lærerik, og jeg lærer noe nytt hele tiden. Det er også morsomt å hjelpe andre, både kunder og mekanikere. Flere burde velge reservedelsfaget fordi det veldig lærerikt. Man får mye kunnskap om bil og de ulike delene. Det også mange arbeidsoppgaver, så det blir en morsom og variert arbeidsdag. Her på Bertel & Steen har jeg det veldig bra, og noe av det beste med å jobbe her må være det gode arbeidsmiljøet og at jeg får god oppfølging. Når jeg ferdig utdannet reservedelsekspeditør, så ønsker jeg å fortsette å jobbe som det, fordi jeg trives veldig godt med det. Og jeg anbefaler også andre bilinteresserte til å søke som lærling. Det som fikk meg til å velge denne fagretningen var etter skoletida så ble jeg utplassert her. Og synes jeg var veldig spennende å jobbe med det her nå. Det var litt annerledes enn det jeg vant med. Og ikke bare å skru bil, her var det dekk og ja, det er det viktigste på bilen. Så det jeg synes mest spennende er at det er vi som ordner med det viktigste da, på bilen. Det er jo dekka. Og det er mye, vi er borte i mye forskjellige maskiner da, som vi skrur på. Ja, de rådene og tipsene jeg har da, er å prøve det, bli utplassert eller noe sånt. Og prøve det ut før du tenker på noe annet. Da. Så synes jeg det er verdt å prøve, hvertfall, for jeg er veldig fornøyd. Det beste med å være lærling her på Dekteam er at det er så fint miljø, og det er mye gamle kunder da, som kommer igjen, som vet at vi har vært her lenge og etter sars på bilgummi og sånn. Når jeg har bestått fagbrevet, så tenker jeg å jobbe videre og med dekk. Da.